Fra 1. januar 2019 får vi store endringer i skattereglene om naturalytelser i arbeidsforhold. En av de viktigste endringene innebærer at nå er det arbeidsgiver som vil ha arbeidsgiverpliktene i forhold til ytelser arbeidstaker får fra tredjeparter. Det være seg rabatter man får på varer eller tjenester, det være seg gaver man får fra tredjeparter, så er det arbeidsgiveren som må trekke skatt, betale arbeidsgiveravgift og lønnsrapportere naturalytelsen på avmeldingen. Vi får store endringer i reglene om rimelige personalrabatter, og vi får også store endringer i reglene om skattefrie gaver i arbeidsforhold. Dette kurset tar for seg disse endringene, og ikke minst hva arbeidsgiverne må gjøre for å forberede seg på de nye reglene.